Anbefalt aldersgrense på denne videoen 12 år og oppover. Heisan alle sammen. Nå er vi klare for en ny dag. Ser det begynner å bli utrygt for regn, men det får gå i dag. Nå er det å fylle litt vatten til de skydyten, og så skal jeg finne Mats. Behøver om han har mulighet til å hjelpe meg litt med å harve og så disse to plassene her. Så da, jeg så han ikke bort på hovedgården, så da får jeg vel kjøre heimåten en tur og se om han er heime i dag. Jeg har jo ikke sett og hørt noe fra han enda, så da regner jeg med at han sikkert ligger og søv. Så får jeg røse på vekken. Det blir litt artig å vekke Mats. Hvis han ikke... Ja, han ligger nok og søv siden han ikke hørte fra han. Så blir det da få harva og få sånn det gjorde. Og blir det jo... Ja, oi, glatt føre. Glatt grus, kan man heller si. Vi ser om den er hjemme, eller om den ligger og søv. Vi ser, ingen bil her. Ingen bil i garasjen heller. Hvor er det han har gjemt seg hen? Nå ble det litt... Det var litt rart. Hvor er det han har gjemt seg nå? Ja, det er en plass jeg ikke har sjekket. Da kan jeg reise innom fabrikken og se om den er der. For den tenkte jo ikke jeg på. Med en gang. Vel, vi ser. Men jeg driver her nedpå. Skal vi se om den er her. Ja, der står bilen hans, ja. Nei, vet du. Se her, ja. Spennende øyeblikk. Der, ja. Sikkert ikke registrert at det er den da, men det... Jo da, der. Nå så den meg. Litt vrang ball, så jeg, men det... God morgen! God morgen! Jeg hadde håpet jeg skulle klare å kunne ringe og reise opp til deg og vekke deg igjen, da. Åh, du har lutt nok så opp tidligere enn dette. Ja, jeg lutt visst det. Nei, det er gull produksjon, vet du. Ja, jeg ser dette. Dette er jo nice. Jaha. Så dette er bra. Nei, men... Jeg må bare få flytt under et par pallene til. Ja da. Ja. Sånn var det. Han er... Ja. Slik her og slik var det. Jeg skjønner dette, du. Ja da. Ja, og du driver bort her lenge, eller? Ja, det begynner å bli et par timer da nå. Ja, det er såpass også, ja. Ja da. Jeg må passe på å få ut noe dette her, vet du. Plutselig så er det noen som skal handle noe. Rett frem. Litt ned. Det er... Ikke ned. Nei, men da får du dytte. Jeg tek en slek, han henger noe så vidt på gaffelanden, og det er nærme nok. Ja, det er så vidt den har... På første del, ser jeg. Ja, rolig og forsiktig. Ja, rolig og forsiktig. Skal jeg gi full gass her nå, gitt? Nei! Nå kommer en Rolf også. Kjem han med innom? Ja!
Ja, hva han vil for noe da? Nei, det skal vi finne ut da. Jeg gjør det. God morgen. God morgen, god morgen. Altså, er det liv i deg også? Ja, jeg tenkte jeg skulle ta en tur nedom, for jeg skulle hatt, hørt med Mats som kunne ha fått kjøpt en par paller til han. Ja. Jeg skal ha hatt sauen oppe. Ja. Det er han driver noe på henne, men han har ikke tid når han driver og flytter noe paller akkurat nå, så han er litt sånn her. Ja. Ah, ja, han er litt konsentrert. Ja. Ja. Mildt sagt. Ja, men vi kan da se hvordan det går. Ja, det kan vi da. Så der, ja. Ja da. Pall. Spille pall. Ja. Åja, såpass. Ligger jeg der og har det så godt. Ja, kom det enda en pall, ser du? Ja. Så, hva kan vi hjelpe den herren med i dag? Nei, du, jeg drev og tenkte på, jeg skulle ha spurt deg om jeg kunne ha fått kjøpt en par paller av deg. Ja, det skal vi ordne, vet du. For jeg skulle ha hatt noe åt søvn. Ja, ja. Bare... Så jeg lurer på hvor mye vil du ha for et par paller inn? Nei, men jeg skal ta og sjekke prisene etterpå, men hvor mange kan jeg priste med? 3, 4, 5, 6, 7, 8... Hvor mange har du? Skal vi se da, jeg har vel 4 ferdige. Snart 5. Jeg tror jeg tar de 4 som er ferdige da. Yes, ja, men det skal vi ordne. For da står jeg ute på plassen her, jeg kan sikkert kjøre meg til litt Angeles hvis du vil det. Ja, du kan, enten så må du flytte litt på det, eller så er det en som må flytte en bil. Ja, for da kunne du ha, hvis du hadde hatt de, så kunne du ha lastet opp av meg hengeren der, så skal jeg stroppe noe etterpå. Jeg skal begynne å laste, vet du. Kjempeflott! Men det var jo litt fint at jeg traff på deg med da, Rolf. Åh? Ja! Åh, skjønner du, nå aner du uro. Ja. Vis han det. Nei, du skjønner ikke, jeg skal til å harve og såpe at jeg gjorde ved siden av skyriden og nea for dem. Ja, riktig. Så det var egentlig grunnen til at jeg kom hit bort på meg, for jeg skulle ha tak i han. Mhm. Her med, nå spør jeg. Mhm. Har du noen mulighet til det i dag? Ja, jeg skal vel ha det, tror jeg, for jeg venter ikke noe sånn spesielt trafikk oppe på sagbruk i dag, jeg, så... Nei. Og dyrene mine, de har det egentlig bra, de. Ja, nei, men det er flott å høre. Så jeg kan ta oss og hjelpe til, for da bare parker jeg at hengeren er på her, for da bruker jeg bare masse inn etterpå. Ja. Det er super saker. Ja da, ja, men det er ikke noe problem, det skal du se. Se her, ja. Står jeg dumt til, så kan jeg sikkert parkere litt Angeles. Nei da. Kan ikke du parkere rett under pallen, så går det fint, ja. Men du får dette ganske bra, du. Ja. Vi slipper pallen, da. Da. Han har forkjærlighet for paller, disse der gaffelene der. Jeg ser dette. Ja. Du må ikke helt enig i, altså, dette tror jeg. Nei, du, hvis du er smart nå, Rolf, så hever du en stropp over. Ja, da så vent så vidt der, så skal vi se. Skal vi prøve å få dette der til? Skal vi lure den lite? At han dreg med seg hele. Og han tenkte meg siste oppe nå. Ja da! Ja, det er en fifi løsning, jeg. Så der du! Der! Første mann på plass. Det var første mann på plass. Ah! Det er kjekt med en sånn mann i tau, egentlig. Ja, det var veldig kjekt. Ja. Så... Kanskje noen har lyst til å stoppe den der stakkars jonderen? Jeg skal hoppe opp i og stoppe den. I og med at det var noen andre som trengte litt hjelp, så får vi ta oss ordentlig det først, og så får vi fortsette produksjonen litt senere. Ja, det var jo snilt.
Da lurer jeg på om ikke jeg skal kjøre bort og så starte opp Deutschen. Ja. Kan du ikke gjøre det, så kommer jeg etterpå meg. Ja. Nei, men da... Skal jeg bare hjelpe Mats her, ja, så... Yes. Nei, men da svinger jeg meg bort, og så starter jeg opp Deutschen og litt slik, ja, og... Ja, jeg kommer bort etterpå, ja, når jeg er klar. Yes, da. Så nå skal jeg da altså kjøre bort og starte opp Deutschen litt slik, og så kjører vi om et par sekunder. Sånn. Der. Nå er vi i gang. Men er du på skogstur? Ja, jeg ville ta med en liten tur i skogen og bare egentlig fyre opp et bål og grille litt, ser du? Ja, det så slik ut. Så... Men... Det ble ikke sånn akkurat nå. Nei. Men synes du driver å teke mat, eller? Jeg er så sprek traktor, ser du? Ja, du har det, ja. Ja. Nå skjønner du, nå blir det interessant. Oi da! Drenker vi bare vrenger oss oppover her. Jeg tror du skal bare gjøre det. Og det går bra oppi her, hører jeg. Ja da. Ja, alt kan diskuteres, selvfølgelig. Det var bare litt... Ja, men jeg tenkte også... Begynner så vidt jeg også, så jeg tenkte jeg skulle vente litt, så jeg ikke drev å kjøre på deg oppi her, men det ser vi slutt av å gå bra. Ja da. Ja da, klarer det selv, men. Ja. Det gjør vi. Det var det jeg tenkte, skjønner du. Så... Da får vi se da, hvordan det her går. Ja. Ja, har du justert opp noe på denne klassen din, eller Mats? Denne er original. Ja, det virker ikke slik. Kanskje det er du som har mistet dieseltrykket? Var det sånn det var? Ja. Ja. Skal vi se. Der kommer finvær også, gitt. Ja da. Dette ventet vi på. Nå skal jeg vente til du da får gjort det snudde til. Liten helomvending, så går dette fint til. Så skal vi, for da ligger etter deg borte igjennom. Åh, yes da. Jeg kjører tross alt klass. Det er ikke rart å bli liggende etter. Hei. Jeg kjører klass. Nei, jeg kjører ikke klassen, nei. Stemmer da. Nei, det er helt riktig. Jeg tror det er et ønske om at jeg har lyst til å kjøre klass, så jeg sier klass ofte. Det høres slik ut, Kitt. Ja. Du kunne nesten tro det. Nei, ja. Kanskje du innerst inne drømmer om en klass? Der sa du, Rolf. Nei, der kommer en rødkledde meg. Ja da, prøver så godt jeg kan, vet du. Ja. Det gjør du. Ja da. Vi ser, oi, sant. Det er sånn et gjerde der. Nei, jeg tror det var han farlige eieren her. Ja. Synes den der var smart? Tydeligvis. Ja. Da får han... ...få lov til å synes det. Ja. Han om det. Han om det. Ta et litt etter Mats er med, så jeg, så da. Ja, alle skal arbeide, vet du. Ja da. Men vi er nå godt i gang. Det er vi. Det var bare dumt at det ble sånn ringvær.
Ja. Men det gjør seg med, vel med litt regnvær, og det er bare bra for avlinga, da. Det er det. Hvis jeg da fortsetter... Vi er på denne runda her, jeg da. Kjøra på, kjøra på. Merker at det ble noe glatter nå når regnet kom, gitt. Ja, det blir brått, da. Ja. Merker at da, du. Skal vi se og gise. Ja, det merker at det blir glatt, dette her, gitt. Mhm. Mm. Nei, men jeg tror rett og slett jeg skal parkere dette, denne her ved omtrent akkurat der. Og så skal jeg hente med en lite større glas, tror jeg. For den har vært litt nasa lett. Nå har den vært såpass. Skjønner det litt for lett. Ja, den har vært litt for lett på generelt grunnlag, synes jeg. Så jeg tror... Ja, det er tung denne her ved. Ja, så hjelper ikke akkurat med blaut jord heller, faktisk. Nei, kjente da at vi begynte å slite litt. Og jeg fikk jo at klassen min i går kveld, så da... Ja, nå er den ferdig på service. Nå er den ferdig på service, både den og slåmaskinen. Ah, så bra, så bra. Alt var på stell med traktoren, vet du. Ja, det er bra. Ingenting utsettet. Så bra, så bra. Det var godt å høre. Jeg hadde ikke klart å kjøres ut noe enda, hvertfall. I hvert fall etter det jeg hadde på verste, sa. Ja, nei, men det er jo bra. Jeg er imponert over at jeg ikke hadde kjørt ut noe. Hvis jeg hadde bare vent. Ja. Bare vent, ja. Gi meg 5 minutter, sa jeg, så skal jeg nok alltid ordne noe, men det var ikke enig. Ja, var ikke det? Nei, nei. Ja, nei. Så at det var viktig at alle fikk arbeid, men... Han var tydeligvis ikke enig i det, nei. Nei, da. Hm. Jeg må se, er det han med herve, eller er det han med såmaskinen som kjører fortest bortover, tror du? Hehehehe. Det var vist brått hen med harma. Såpass, ja. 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 Vi kjører det går, i hvert fall. Ja, da. Skal ikke stå på det. Men så har jeg nå en liten annen nyhet til ikke han gutta, da. Ofte. Mhm. Kan jo på en måte si det slik at den er den store fenten min. Mhm. Ja. Den havner ut på salg nå. Oi, jaså? Ja. Ja, blir den for diger, synes du? Ja, han blir det. Ja, ja. Så da skal han lov til å få ny, så er det en ny eier, tenkte jeg. Ja. Ja, det hender det trengs det også. Det gjør det. Selvfølgelig litt vemodigt om å gjøre det, men... Jo, jo, men altså... Hvis du synes den blir for stor, så er jo... Nei, du vet. Da er det jo... Da er det jo det beste alternativet der, skulle jeg sagt. Ja. Du skal jo ha en traktor du trives med, og, kom, og du kommer frem med. Ja, altså, når du ser på de veier her i området, og... Ja. Det blir liksom litt stort på de småveiene her. Ja, jeg ser i grunn den. Jeg ser i grunn den, ja, at det blir noe fjampint og stort å prøve å kjøre med. Ja. Så... Så...
Ja, har du lagt den ut på Finn, eller hva har du gjort? Nei, han skal få vaske han eller slik, så blir det gjort i kvellingen, tenker jeg. Ja. Få håpe nye eier er like påpasselig, men da. Ja, nå skal det jo sies at Fenten har jo for det meste bare stått rolig mens jeg har hatt den. Ja, du har ikke brukt den så mye. Det verste du har brukt den, så har du noe... Har noe gjort nytte av seg i hvert fall. Det har den. Det er ingen fare med det. Neida. Og han andre som driver neppa her da? Kjører det går her. Ja, han var så stille fra deg. Ja, og prøver å konsentrere seg litt om kjøringen. Å, ja. Samtidig da, vet du, så... driver vi oss og prøver å like meg frem til noen innstillinger og litt forskjellig på disse her displaya. Ah! Såpass, ja. Ja da, for skitt her da, vet du så. Ja, det var jo noe med det igjen. Ja da, han ligger på sette inn innstillinger, så jeg bare trykker på en knapp, og så går traktoren akkurat like så jeg har stilt inn. Ah! Så jeg trenger egentlig bare å sitte her og styre. Det er fint å kjøre Klas her igjen. Ja, det, jeg hører dette hjemme. Ja, så lenge det er ikke fint på noe mer utstyr på deg, så får du begynne snart til oversiden her. Ja, det blir jo brått da. Der var han oppe om en tur igjen. Ja. Sånn, da var dette ferdig. Da skal jeg bare så resten, altså. Ja da. Er vi good to go? Det går noe enda en gang, det. Ja da. Vi da ta. Begynner på neste plass, så Mats får litt hjelp. Det er fint, vet du. Og merker du at det begynner å bli blaut denne jorda her? Ja, nå begynner det å bli bløtt å kjøre ut, Berger. Ja, jeg merker det på Dodgen med, faktisk. Jeg merker at det kommer opp litt motbakke, så begynner han fort å spinne. Ja. Oh, yeah. Men... da holder jeg med litt utfordringer og... ja. Det er det. Så det er det. Skal han ikke la noe leke småting stoppe hus? Nei. Nei da. Det kan vi ikke ha noe ta. Men er det slik å forstå, Mats, at det er mulig å få kjøpt flere slike paller til deg sånn etter hvert? Ja, selvfølgelig. Ja, nei, men det høres bra ut. Det har allerede tikket inn noen flere bestillinger her, så... ja. Jeg vet hva jeg skal drive med i kveld. Ja, det høres sånn ut. Ja, skal du ha noe hjelp i kveld da, Mats? Ja, det er bare å gå meg bort, det. Ja. Man kan svinge meg bort om en tur i kveld, jeg har hjulpet deg litt, vet du. Ta med traktor, med laster og pallegafler, så... yes da. Skal vi nå ordne det? For... ja, du har det, du. Jeg har det, vet du. Det begynner å tenke mye om noen greier. Ja, eneste jeg må vel opp, og jeg må egentlig få snakke av en butikkmann, for jeg må få kjøpe en pallegafler, for jeg har bare rundballepigg. Ja, men jeg har pallegafler, jeg ser ut som det er ingen far. Ja, men hvis du har, så er jo det greit. Kan du bare låne deg? Ja. Nei, men da skal vi ordne oss, vet du. Ja, da. Det er så gøtt å bare kunne trykke på en knapp, liksom, og dette her er bare leas i veggen akkurat like du vil. Ja. Ja, det høres litt fælt ut. Nei, han må ha litt fordeler iblant også, vet du. Ja, ja. Ja,
det var noe med det. Ja, skal vi sette oss fast nå da? Nei da. Kom igjen, vri deg bortover, vri deg bortover. Så har jeg flink traktor. Døysen! Men har du kjøpt denne Klaas-traktoren rent, eller har du leasen? Denne, jeg har handlet begge to. Ja. Det står lån på begge to da. Jo jo. Så, ingen fare. Nei, nei. Det begynner å nærme seg da, men det er jo fortsatt banken som har største eierandel. Ja. Ja. Nei, jeg driver og vurderer å bytte ut valperen min med noe annet, ja, men jeg vet ikke helt også. Jeg er nå egentlig glad i denne valperen nå. Ja, men du vet. Valper, det er alltid ordentlig med noe, å prøve noe nytt. Det er det. Så vi får se. Jeg skal følge meg litt og plana litt, og så skal jeg tale av en Rune på butikken. Ja. Skal høre om han har noe artig på lur. Ja, det har han sikkert. Ja, han kommer jo over så mye rart, så det skulle være rart om han ikke hadde noe i hvert fall. Fan, Rune på butikken. Det skal sies det at, altså, jeg kjører Valtra lenge. Det gjorde du. Og strålende fornøyd med det, egentlig. Ja, for det er en kjempegod traktor. Ja, men... altså, jeg er fornøyd med Klaas nå, egentlig. Nå har denne stakkaren her, ja, han har vel nå bikka 10 timer. Såpass, ja. Så han har begynt å få kjørt seg litt, stakkaren. Mhm. Men nei, godt fornøyd med den også. Mhm. Ja, nei, derfor jeg vurderer å bytte ut, det er jo for at... jeg tenker på sånn som hvis jeg skal bruke den på noen jorder og slike ting, så blir den litt for liten. Ja. Så derfor så driver jeg og bytter ut, jeg vurderer å bytte ut, men ja, det er ånd skal bytte til. Det er akkurat det igjen med da, vet du. Ja. Ja, så... det er mange fristelser der ute, det skal sies. Det er mange traktorer som er ordentlig, altså. Ja da, det er det. Det er fryktelig mange også. Og jeg var nok... inne på blant annet New Holland litt rand. Mhm. Når jeg drev og kikket på Klaas, men... jeg var inne på både New Holland og Massi og Jotter og... Mhm. Og så tenkte jeg... Jeg har jo vært innom flere tøsser der, og prøvd deg. Men Klaas, det har jeg aldri prøvd. Ikke, nei. I hvert fall ikke eget. Nei. Da er det jo greit å prøve det også. Ja, fornøyd så langt. Ja. 10 timer uten feilslag, det er ikke alt jeg kan skryte på med det, Tom Traktor. Nei. Nå har jo... Dodgen hadde gått 4 timer, da. Ja. Ikke sant, da. Ja, det så går 10 timer ut av et feilslag, altså Valtran kjører du i småbeter girkassa på. Ja. Ja. Så den gjorde vi jo kort prosess med. Det ble gjort, det gitt. Så, her var vi ferdige, ja. Ferdig her borte også. Ja, er du ferdig oppe øvre? Ja. Da er det bare å vente på mann med såmaskina, da. Det går litt smått. Det går i 14 kilometer, men... plutselig så er jeg der. Jeg måtte si jeg skulle hente såmaskin ned med å hjelpe til, men det er min såmaskin du har med det, så... ja, men... ja, da blir det verre. Jeg kunne jo hente min, da. Det kunne du gjort. Ja. Ja, nei, men da skal jeg kjøre opp. Ja, du ble glad igjen for det, hvis du hadde gjort det. Skal jeg kjøre opp etter minne, og den er jo litt, ja. Ja, kjenner jeg deg rett, så er vel den kanskje litt større enn den jeg har her? Ja. Du vet ikke, jeg får ha lite utstyr, du. Det er jo spørsmålet nummer to, da. Går den bak på den der, eller må vi ut med fenn?
Nei, jeg må nok ha ut noe større redskap, ja. Så jeg må vel over i han storingen som jeg har stående her. Ja. Pass på å bruke den så lenge du har den. Jep. Oi, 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 hva skjedde her? Åja, det var det som skjedde, ja. Er du drømme? Nei, han plutselig fant ut det når jeg hadde hukene på, at han skulle... bare rett og slett heva seg ut. Ja, ja. Der, vet du, der har han plassert og sperret veggen, jeg. Vi får se om du klarer å få flyttet på et hus i der du var. Ja, akkurat stor nok traktor er, så dette går fint, det. Ja, nei, bra. Går akkurat i miljø denne, så da går det fint, det. Ja. Den ikke rører nok utstyr, jeg. Nei, men det er bra. Og, hva er vi ut med? Ja, da kan du... Der, ja. Da kan du gå ned på nedjordet, da. Ja, da kan du egentlig gjøre, altså ikke gjøre meg ferdig oppå her, jeg. Men at det her vet jeg det, at det nå... Blir det? Blir det fart i sakene? Ja. Yeah. Skal vi se. Sånn. Ja da. Det var ikke kjempefint. Det går bra. Ja, det stod en V-stabel som jeg hadde glemt her da, vet du. Ja, den skulle du rive i dag. Ja, den tenkte jeg at jeg skulle ta med meg ut. Få den vekk. Ja, ja, ja. Så. Får jeg ta det her innom etterpå. Får jeg bare få fjorten meg ferdig bort igjen her. Sånn, nå. Se da, hvordan dette vil bli. Og dette går nok i gleden, skal du se. Ja. Oi. Litt tidlig sving, så dette gikk jo nesten. Skal vi se. Da får vi... Prøv å... Lirke oss rundt den stolpen der, da. Her, ja. Det går ganske bra, høres ut her. Ja, bare noe smått glattheit for stakkars fenten med. Ja, det var rart dette, da. Ja, ja. Skjønner jeg ikke det. Skal vi se... Altså. Ja, det gjør det. Vi kom så ut med storredskapen, så. Ja, da vet jeg ikke mange turer han, men da der får det gå bra. Nei. Det er det ikke. Sånn, da har jeg hatt en liten flekk her. Så jeg er ferdig. Ja. Sånn, skal jeg komme ned på nedre? Skal du ta nedre? Ja, du kan sikkert komme, så... Eller nei, forresten, det går fort med denne storingen her, så det er jo... Ja, det ser ikke verre ut, altså. Jeg lurer litt på om jeg skal ta oss og...
kjøre meg litt oppå her, så skal jeg skue på at du driver og herver. Nei, sover, unnskyld. Ja, nå begynte å lude litt her. Ja. Ikke rygge meg oppi her. Enn så lenge. Sånn, vet du. Men, det går ikke så bra, det, sier jeg. Ja. For du er jo snart ferdig, du, Mana. Ja, det er du. Nå kom det visst en Klas bak meg, så jeg. Ja. Skulle du fram, var det sånn å forstå? Nei, jeg tenkte rett og slett jeg skulle ta se på denne der arbeidskaren ved siden der, da. Ja. Jeg står og blir blaut til deg, det. Kan vi gjøre, altså? Ta oss en kaffekopp. Ja. Yeah. Så det kan bare gjøre. Kan du faktisk stille opp traktoren der ved? Det er jo plass til to stykker ved siden av tøynene her. Skal vi se her, da. Skal vi sitte inn i og se, vi? Ja. Vet du, vi ble ute, vi, vet du, Mats. Nei, ikke sant. Fikk stanen av traktoren, da, så slipper du å bruke diesel helt unødvendig til, i hvert fall. Ja. Yeah. Kan bare bruke litt. Sånn innimellom. Ja, men hvor det blir til denne sjåføren, da? Ja, han tror jeg er spennende, for jeg ser fast oppi her. Å, nei, da. Ja. Å, nei. Må bare snu seg litt til, og så han får taket ordentlig her. Nei, se deg, der var han. Det er jevn gitt. Ja. Ja. Ja, vi ser det da. Og nå, vet du, nå rygger den fælt her. Rygger den fælt, synes jeg. Nå er jeg på sidelinje og heier med da. Ja. Det var ikke enig i. Og det var det? Det var det. Nei, men i alle dager. Ja, men da får vi prøve oss å få rygge litt oppover her da. Skal vi se. Vil du ha dette bolet på... Ja, det var dette du sagt gjort, sier jeg. Men jeg kan kjøre andre veien nå igjen. Så vi kjører at jeg har utstyr i bolet opp i Mats. Ja, det er veldig fint, vet du. Skulle vi ha tid også å spilte av det, mener du? Jeg tror vi ser på det når det blir finere vær. Ja, det ser ikke verre ut, altså. Jeg tror det, ja. For dette været er ikke noe artig å stå ute og spille nå, altså. Nei, jeg tenkte meg ikke om før jeg spurte egentlig. Vi ser her nå, da. Går dette bra, så går alt bra før meg i neste episode. Ja. Tror jeg kjører andre veien, for der er det bedre plass. Ja, men det gikk fint dette. Du ville ha såmaskinen oppe der som han sto? Ja, takk. Gjerne deg. Da ordner vi deg. Skal vi se nå. Skal vi se. Flink såmaskinen. Sånn. Og så... Sånn... Og der... Sånn! Nå kan du stå der og vente. Ah, jeg blir blaut! Sånn, og så skal vi prøve å få opp et lasteapparat.
Ja, det bør du få med ropet. Ja, det tror jeg. Sånn, og så... Der... Nei, men da... Skal jeg forrykke meg ned her? Tja... Nei, men da er det vel blitt kvelden da, gutta? Ja, det ser ikke verre ut, gitt. Kom oss inn i bilen, det er best, det. Ja. Ja, jeg humper inn i bilen min, jeg tror jeg. Ja, det er nødt til som en plan. Bom. På, vet du. Nei, men da var denne dagen ferdig. Ja. Så da tenker jeg vel det at... Hvor skal vi ete den i dag forresten, gutta? I dag blir det Kina-restaurant. I dag blir Kina-restaurant, ja. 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 Nei, men da reiser vi på Kinaen. Ja. Så da tenker jeg det at en Mats og Rolf kan takke for seg. Takk for i dag. Takk for i dag, folkens. Yes. Da sier jeg også takk for i dag, og frem til neste gang, møt herlast!